Regnet kom, så kom solen, tørket litt. Lufttrykket ble veldig avgjørende. Så hadde jeg et godt utgangspunkt med startspor 4 da i finalen. Så treffer jeg ganske så klokkereint på den. Jeg er to ut av starten. Så kjører jeg vel 2-3 runder. Han som ligger rett foran meg, han er uheldig og bryter. Så er jeg oppe i ledelsen. Og da er det egentlig bare at jeg prøver å fokusere og holde hodet kaldt og gjøre den jobben jeg må. Nå er du norgesmester i den største klassen i go-kart. Hvor går veien videre? Nei, vi har lyst til å prøve å kjøre litt internasjonalt da. Se om vi kan få det til nå. Vi har egentlig planer om nå å se og kjøre litt i Sverige kanskje. Så må vi se litt hva økonomien sier og se hva vi får til.